på folkeverkstedet kan du låne vinylkuttere, symaskiner, overlocksymaskin. Vi har en broderingsrobot. Vi har fullformat fargeskriver, som skriver ut på lange ruller. Og vi har 3D-printere. Og alle maskinene slik at du reserverer tid på deichmann.no på en maskin, boker tid på maskinen, og kommer og bruker den I den perioden du har lånt den. Alle maskinene gratis å bruke, og når du bruker materiell så tar vi kostenpris. Så man betaler for, bare for materiell? Bare for Og da det et datasystem man går inn på Deichmann sine sider, eller? Du kan bruke QR-kodene her I Folkeverkstedet, eller du kan gå til deichmann.no og gå til Folkeverkstedet nede på siden for å finne den booking-siden. Sånn som vi prøver å gjøre det her, at vi sier at I utgangspunktet så vil vi gjerne at folk klarer selv, men så sant vi har tid og anledning, så hjelper vi alle I gang. Det prøver vi å få til. I tillegg så kommer vi til å sette I gang med stadig flere introduksjonskurs og workshops på de forskjellige stasjonene I fremtiden. Akkurat nå det litt usikkert, så nøyaktig når. Det skal vi få til.